amerikanske bombefly er på plass i Norge. Er vi trygge nå? Eller gjør det oss tvert imot mer utsatte? Kanskje er bombefly et godt svar på en russisk trussel? Eller kanskje er det vi som er trusselen? Nå er de faktisk her. Denne veka landet 4 amerikanske bombefly på Ørland flystasjon på Trøndelagskysten. Sammen med et par hundre amerikanske soldater skal de være her i noen veker for alliert trening. Selv om de to debattantene som snart møtes er uenige om det meste, så tror jeg nok de kan være enige om dette. Amerikanske bombefly på norsk jord er ikke vanlig. Russerne misliker det sterkt, og på venstresiden har en advart kraftig mot dette som en militær opptrapping som øker spenningen. Betyr det, Bjørnar Moxnes, partileder i Rødt, at du mener vi lever i et litt farligere land nå enn i forrige veke? Ja, det inngår i hvert fall i en militær opptrapping mellom stormaktene i nord, som vi har sett de siste årene. Vi har sett en firedobling i antall anløp av franske, britiske og amerikanske atomubåter til norske havner. Vi ser at amerikanske bombefly har stadig flere tokt i nord. Vi har hatt over 700 US Marines stasjonert på Værnes siden 2018. Nå har vi også fått amerikanske bombefly for første gang siden 80-tallet til Norge. Det som er i våre interesser, det er jo å balansere rollen som USA-alliert, som vi jo er, og som vi er uenige i, men som vi er, med rollen som nabo til en stor, til tider farlig og ustabil stormakt i øst. Ikke å bli en slags framskutt amerikansk militærbass, som vi nå er i ferd med å bli, i stadig større grad. Så for å sikre Norges både selvstendighet og frihet, så er vi avhengig av å ikke bli oppfattet som, heller ikke være et oppmarsjområde for amerikanske militære styrker, for da vil mottiltakene fra russisk side bli stadig kraftigere, så får vi en spiral som vil ende med økt spenning, og som Tormod Heier, professor ved Forsvarshøgskolen, har sagt, kan ende med at Norge blir en slagmark for stormaktene i en konflikt som da spinner ut av kontroll. Ja, det du kom til sist her, da betyr det at du konkret er redd for at vi blir et krigsmål? Ja, det er jo flere eksperter som peker på det, at Norge har jo ikke vært noe mål for Russland så lenge vi har vært en stabil og tydelig nabo i mange år, også lenge før vi var med i NATO. Men når amerikanerne flytter offensive strategiske våpensystemer nærmere og nærmere russiske grenser, så er det jo ikke så unaturlig at russerne vil kunne oppfatte at de oppfatter det her som amerikanske mål på norsk jord, fremfor at det er som tidligere, da, mer enn stabil nabo. Så det er klart at det er et farlig spill som nå regjeringen og Høyre driver med, hvor de altså går vekk fra det som har vært en mer balansert linje i mange, mange tiår. Later som det ikke skjer, men i praksis gjør oss til mer av en framskutt amerikansk militærbase enn det har vært på noen gang sannsynligvis. Og det vil dessverre også føre til at det kommer tiltak fra russerne som igjen vil føre til en spiral av økt spenning og mindre sikkerhet for Norge. Hårek Elvenes, stortingsrepresentant i utenriks- og forsvarskomiteen for Høyre. Hvorfor er det i Norges interesse at disse flyene kommer? Nei, altså, Moxnes ser jo ikke dette i sammenheng med det som russerne foretar seg og har foretatt seg over lang tid. De unnlater for eksempel å nevne at det russiske forsvarsbudsjettet er økt med 175% siden 2020. Russerne bygger opp sin krigsmakt i et voldsomt tempo, og det er økt militær aktivitet i nordområdene. Og vi ser at den militære aktiviteten nærmer seg våre grenser. Russland øver lenger syd og lenger vest. De har et øvingsmønster som er offensivt. De har øvd angrepsprofiler mot Norge. Og vi ser også at russerne tar mål av seg å kontrollere store havområder som kan skape problemer med de transatlantiske forsyningene som vi er helt avhengig av. Og derfor er det i Norges interesse? Derfor er det i Norges interesse å være til stede. Vi kan ikke overlate det militære hegemoniet i nordområdene utelukkende til Russland. Vi har en soleklar rett og plikt til å følge med hva som skjer i disse områdene. Og denne maktmiddelbruken som Russland driver på med må jo også ses i
en litt større sammenheng, der Russland bruker ulike sammensatte virkemidler i sin politiske kamp mot Vesten, der man forsøker å polarisere befolkningen, gjennomføre dataangrep, sågar mot det huset som Moxnes har sin arbeidsplass i daglig. Så dette er en helt nødvendig reaksjon. Ja, hvorfor er det nødvendig? Hva oppnår vi det? Spørsmålet var, hvorfor er det Norges interesse at disse flyene er i Norge? Fordi at den amerikanske sikkerhetsgarantien er helt avgjørende for vår evne til å kunne avskrekke og vår evne til å kunne forsvare oss. Ved at amerikanerne er her på midlertidig basis, så viser også USA at de er villige til å stå ved sine forsvarsforpliktelser. Og ved tilstedeværelse så signaliserer vi også forutsigbarhet. Russerne må påregne at deres operasjonsmønster vil bli fulgt med på og møtt av et forutsigbart operasjonsmønster fra de allierte. Og dermed så får du en situasjon i nordområdene som skaper en stabilitet og en forutsigbarhet, og det er helt viktig. Ok, det skaper faktisk stabilitet, Moxnes. Ja, det er en interessant påstand. Jeg er usikker på hvor mange forsvarere som er enige med Elvenes i det. Jeg ser i hvert fall at Heier og andre peker på at dette utfordrer den strategiske likevekten mellom supermaktene i nord. Og det er også interessant da, at selv innenfor NATO-medlemskapet, som da Rødt er imot, men med like fullt innenfor det, så har Norge innført en del begrensninger på amerikansk militær aktivitet på norsk territorium. Det har vært av veldig gode grunner. Det har vært fordi at vi har visst at det ligger et verdenshav mellom Washington D.C., Pentagon og Russland, mens vi er nabo til stormakten. Vi har interesse av å ha et stabilt og avklart naboskap med russerne. Vi har ikke interesse av å provosere fram reaksjoner fra russerne. Hør på meg, Moxnes. Er du enig i at Russland opptrer mer aggressivt for tiden? Ja, det har vært økende helt siden 2014. Er det et problem? Åpent. Det er klart det er det, og også ikke minst hva som skjer internt i Russland med en autoritær utvikling. Og hva slags respons mener du vi skal gi på et stadig mer selvhevdende Russland da? To ting. Vi skal holde fast i det som har vært det kloke i basepolitikken, i å ikke tillate amerikansk militær aktivitet som øker spenningen i nord. Og vi skal også ruste opp vår egen forsvarsevne og sikre at Norge kan stå for militær tilstedeværelse i nord. Ikke at vi trenger å være avhengig av amerikanerne for å få til dette. Fordi vi skal forsvare oss mot Russland alene. Altså, russerne ser ikke på det som noe illegitimt at Norge er til stede militært i Norge. Det er jo helt selvsagt, men det at vi i større grad blir et oppmarsjområde for amerikanske offensive strategiske militære styrker, det er et helt annet spill. Og det er en grunn til da, at også Høyre og Arbeiderpartiet i skiftende regjeringer i 70 år var veldig tilbakeholdende med det som nå Elvenes og regjeringen uten noen forbehold går inn i. Altså senest i sommer advarte jo daværende forsvarsoperative sjef, generalløytnant Rune Jakobsen, han advarte mot at vi skulle delta i militære seilaser opp langs Kolahalvøya inn i russisk økonomisk zone. 3 måneder senere så var Norge med på det med KNM Thor Heyerdahl, og det er et tegn på en ganske rask utvikling i retning mer spenning, som ikke er åpent diskutert, og som kamufleres som at alt er som før. Men det er altså en stor endring som jeg tror vil gi mindre sikkerhet for Norge, og som vil gi mer rom for stormaktsrivalisering, som vi ikke har interesse av. Moxnes har nevnt basepolitikken her, Elvenes, altså for å forklare litt. Den har jo vært en pålig norsk politikk etter krigen. En selvpålagt erklæring fra Norge om at det ikke skal være militærbaser med andre land sine styrker i Norge. Noe av poenget med den politikken har vært å dempe spenninger mot Russland. Tenker du at det prinsippet gjelder fortsatt? Ja, det prinsippet gjelder. Norsk basepolitikk er selvpålagte restriksjoner. Vi skal ikke ha atomvåpen, og vi skal heller ikke ha fremmede baser på norsk jord i fredstid. At 4 amerikanske bombefly midlertidig er på Ørlandet, er ingen uthuling av norsk basepolitikk. Hvorfor ikke? Norsk basepolitikk er det Norge selv som definerer innholdet i. Norsk basepolitikk tilsier at det ikke skal være fremmede baser på norsk jord i fredstid, og dette er ikke en fremmed base på norsk jord. Men når det stadig er amerikanske styrker i Norge, da, hva er det da?
Ja, hvis man ser på omfang og størrelse av de amerikanske styrkene i Norge i dag, så er det langt mindre enn det var under den kalde krigen. Da var det gjennomsnittlig 10 000 allierte soldater i Norge årlig og 200 allierte fartøy som seilet. Men jeg må spørre Moxnes, hva er det største problemet? At vi har 4 amerikanske bombefly i Ørlandet som flyger 100 mil fra den russiske grense. Hvilken trussel er det sett opp mot at Russland har for eksempel 30 atomdrevne ubåter ikke langt fra den norske grense, har hypermoderne missiler som man kan fyre av fra hvor som helst mot hvor som helst i Norge som kan ramme veldig hardt, og de har veldig, veldig mange... Jeg tror Moxnes har skjønt spørsmålet. Ja. Hva er det største problemet? Hva utgjør den største trusselen? Den største trusselen, da tror jeg er enig med professor Heier, det er faren for at en konflikt kan spinne ut av kontroll, fordi man har fått en gjensidig opprustning på begge sider i nord, både amerikansk og russisk side, så at en mindre konflikt kan spinne ut av kontroll og kan føre til, i verste fall, militær konflikt mellom russiske og amerikanske styrker på norsk jord. Og da vil jo befolkningen i Midt-Norge, i Nord-Norge, vil jo havne i kryssilden, så det som ikke Elvenes helt kanskje riktig forstår er jo at det er i norske interesser å sikre lav spenning i nord, som vi altså fikk til i nærmere 60-70 år, til og med kald krig. Okay. Og med Sovjetunionen som nabo, så var det mulig å sikre en lavere spenning enn nå. Og det er et tankekors at ikke Elvenes ser at det her er et problem for norsk sikkerhet. Elvenes skal forsvare på det til slutt. For det første så er det total asymmetri mellom de allierte styrkene og russiske styrker i nordområdene. Ved å være til stede så skaffer du deg en situasjonsforståelse. Du kan treffe best mulige avgjørelser for å unngå at i verste fall farlige situasjoner kan oppstå. Det å være til stede er en sikkerhet i seg selv ved en informasjon og det handlingsmønster du da kan etablere som skaper en forutsigbarhet og skaper tydelige signaler overfor Russland, og det er kun tydelige signaler som Russland skjønner. Takk til begge to.